det, Sissel? Ja, hallo, jeg lurte på om jeg kan bestille en klipping. Ja? Ja. Hva tid tenker du til? I morgen, går det an? I morgen? Ja. Ja. Skal vi se, hva tid på dagen? Ja, så er sånn i 3-tida. Klokka 2 er det ledig. Klokka 2, ja. Ja? Ja, det går greit. Og navnet var? Klunge. Klunge. Klunge, ja. Hvem er det som skal klippe meg denne gangen? Det er Toril. Det er Toril, ja. Ja. Akkurat, ja. Det går ikke an, om det går an å så liksom avtale litt på forhånd hva vi kan snakke om og sånn. Ja, tenker du at du vil gjøre noe nytt til sånne ting? Nei, ikke det jeg tenkte på, men sist gang, jeg vet ikke om det var Toril som klippte meg, så endte vi opp å snakke om været, og det var ikke noe kjekt. Akkurat. Ja, så jeg er veldig interessert i sport, skjønner du. Ja. Så hvis jeg kanskje betaler litt mer, tror du at Toril kunne snakke litt med meg om sport og sånn? Du, det som du har greia på det gjør, og du betaler jo ikke noe ekstra for det, alt jeg må si. Ja, nei, for jeg er også litt interessert i polske frias. I? Polsk frias. Jaha? Ja. Hvis jeg hadde levert inn en bok i dag, jeg tror ikke at Toril kunne satt seg inn i dette her og så virke litt interessert når hun klippte meg i morgen og snakke litt om dette her. Du, da må du nesten snakke med henne selv hvis du venter litt grann. Ja. Ja. Da er det Toril? Ja. Hei du, Sigvart Klunge som ringer. Hei, hei. Du, jeg har bestilt en klippetime inn hos dere i morgen. Ja. Ja. Og så fikk jeg beskjed om at det var du skulle klippe meg. Ja. Og så lurte jeg på en liten ting. Sist gang jeg var inne og klippte meg hos dere, Ja. så endte vi opp å snakke om været, og det var ikke kjekt. Nei. Nei. Og så lurte jeg på om at du kunne ta oss og kanskje at vi kunne snakke om noe annet i morgen. Ja vel? Ja, jeg er grevlig interessert i sport. Er du interessert i sport? Ja, for så vidt. Ja. Og så lurte vi om vi kunne snakke litt om sport i morgen, hvis det går greit. Det går bra, det. Ja. Du, og så er det en liten ting til. Jeg har en sånn nesten kjærlighet for polske frias. Hva var det du hadde? Polske frias. Hva er det for noe? Det er jazz fra 50-tallet, fra Polen. Ja vel? Så har jeg har en fin bok om akkurat polske frias. Så lurte jeg på hvis jeg kanskje leverte den inn til deg i dag, om at du kunne lest litt og så kanskje virke litt interessert i morgen når du klippte meg. I polske frias. Ja vel, nå skal jeg jo jobbe da til klokka er 7:30 i dag, så jeg vet ikke om jeg får tid til å lese så mye. Han er grevlig lettleste. Ja. Så jeg kan jo se på han altså, men jeg kan ikke garantere at jeg greier å sette meg inn i det. Nei, men i så fall kan du eventuelt i morgen, når du klipper meg, at du prøver å virke litt sånn interessert og stille meg litt spørsmål sånn, så kan vi kanskje legge at det er kvitt eller dobbelt eller noe. Ja, så. Du, barten min begynner å bli litt svær nå. Du klipper dere bart? Ja da. Stusser en liten bart, ja? Ja. Ok, kjempeflott det, Toril, så da kommer jeg kanskje innom meg i dag da. Greit det. Ja, Ha det. hei så lenge.